Alla bara, hjärtlig välkommen till en vlogg, eller mer eller mindre egentligen en specialvideo, för att jag har nått 60 000 abonnenter på YouTube och det är seriöst helt sjukt. Så idag så har jag tänkt att laga en video hur jag basically visar fram på hur jag bor. Sen för att nu så är jag på Röa. Här har jag bott i ett och nej, det har jag inte. Jag har bott här i cirka 2 år. Och nu så har jag flyttat till fantastiska Nydalen. Så för vi börjar hem så har Mikkel och Nick, de har kommit ut med en ny låt. De två är en farlig duo. Sången heter Promise. Det kom ut i natt och jag gläder mig otroligt mycket till att höra på nu. Oj, här är polto. Ja, det är fantastiskt när jag som är filmare själv. Alltså jag kör en Golf nu, inte akkurat något att skryta över, men fy flate som de kriger i högtalaren, ass. Deilig sång. Så hjärtligt välkommen hem till mig, hjärtligt välkommen till Nydalen. Så jag kommer egentligen massa tydligt till bara visa er. Det blir garanterat väldigt mörkt, men jag ska visa er egentligen hela hyrbanen hvor jeg bor, ganska usensurert. Jeg har ikke orket. Jeg har ikke gjort noe extra effort egentlig for å gjøre det super clean. Det er basically sånn her jeg bor, og sånn ønsker jeg å vise til dere. Så mest naturlig som overhovedet mulig. Så det her er gangen. Her har vi da skohylla mi. Her har vi da et skap. Hvor er jakka? Her har vi gensere, t-skjorter, sokker, absolutt alt av klær egentlig. Her er fargebrevet mitt. Eneste stoltheten i min. Så for det er mange som lurer på hva jeg har fargebrev i, så er det nemlig kokkefaget. Jeg er utdannet kokk. Oi, for det er dritkult. Og så videre inn i her. Her er det samme plassen hvor jeg bor. Skal vi se, bare skru opp litt lys. Ei, ikke her ut. Da skjer det noe. Og det her er egentlig bare mer eller mindre that's it. Og så har jeg selvfølgelig et lys her også. Skru på det. Det er det da. Ok, så blir det jo litt sånn tål her nå. Her har jeg et skap med masse kjøkkenutstyr. Pastamaskin, shakers, masse greier. Bokser, alt i kjøkkenet, basically. Oppe her, masse. Se kokebøker, jeg elsker kokebøker, kanskje ikke så rart siden at jeg er utdannet kokk. Kjøkkengruppa, enkelt, ovn, komfyr, noko, lovit, olje, Sofagruppe, digg sofa, kjempegod ligg i, TV, 60-55-tommer, 1-60-tommer, 55-tommer, drane. Så får vi velge oss videre, her har vi et spill, her får vi med, kanskje jeg skal ta med jakka og alt det andre greier. Litt spisebord, det må man ha selvfølgelig. Her har vi litt klær som jeg brukte i går. Her har vi da kontoret, som jeg kan kalle det. Egentlig bare sette oppe. Stenga, vi har noe Philips hus vi kan ta, og... Skal vi kjøre noe her, ganske først. Der, vet du, så får vi litt sånn 80-talls retro vibe på det. Jeg synes det er seriøst sykt fett, men nå skal han på det smarte og på det bright. Eller nei, det kan du kanskje litt, jeg. Konsentrert. Ok, sweet. Så basically, her er setupet mitt. Det er vel egentlig ikke noe fokus her heller, mer eller mindre. Bare, ingenting av dette skjer dere, ok? Bare grønner en driten gjennom her, det er et helvete. Altså, det store millionespørsmålet er jo egentlig bare på hva er egentlig et clean setup. Jeg aner ikke hvordan organiserer dere her. Ikke spør meg, jeg kan ikke det her. Over her, så har jeg to softboxes. Jeg har en Blue Spark, jeg har logitastatur, skal vi se, skal jeg skru på lyset her nå. Der. Logitastatur, husk ut modellen, det står over her. G810, Specs, jeg må også ta over den beskrivelsen. Selvfølgelig, elsker nostalgi, Logitech Musa, MX Master. Logitech G533, planta her, planta der, Mustang, drømmebilen min, må visuere selvfølgelig drømmen. To skjermer, 240 Hz, 144 Hz, PlayStation. Lydkort, PC-nedsett når jeg spiller Playstation, Mac, senga, Battlefield-hjemplakat, og så har vi selvfølgelig ikke noe store greier, men vi har selvfølgelig bade. Ja. Så jeg skulle gjerne ha kjøpt meg leiligheten egentlig og bodde i det i stedet for dere her, men det har ikke jeg råd til. Så da blir vi vel å leie så lenge jeg kan egentlig, og flytte tilbake til Trondheim hvor jeg egentlig er fra, det er ikke akkurat noe jeg har lyst til. Egentlig, jeg er ikke så veldig keen på det. Jeg er superglad i Oslo. Det er akkurat det som er problemet. Jeg bare elsker Oslo. Det er så lett å komme seg fra A til B her i Trondheim. Forsinket busser. Altså, greia er at du betaler like mye her for å ta trikk, buss, T-bane, båt, som du gjør for å ta buss som er forsinket i Trondheim, liksom. Helt... Åh, helt
bavian, vet du, å være i Trondheim. Men en fin by da, det er det virkelig. Det er en virkelig fin by. Så ikke en alt for lang video, jeg tenker det her er egentlig mer eller mindre enkelt og greit, fordi at det er ikke så veldig med å vise dem egentlig. Men jeg vil si tusen hjertelig takk for 60.000 abonnenter. Jeg har satt utrolig, utrolig stor pris på det. Og jeg gleder meg utrolig mye til videre, for jeg kommer til å lage mer treningsvideoer. Lag mer matlagingsvideoer, mer vlogs, sånn typ som det her, bare mye fetere egentlig, og jeg gleder meg utrolig masse til det. Så tusen takk nok en gang, jeg har satt superstor pris på det, tusen hjertelig takk. Hvis du likte videoen, så gjerne legger en stor tommel opp, gjerne legger en kommentar i kommentarfeltet, og så gjerne å abonnere på kanalen min hvis du ikke har sett meg før, hvis du vil se meg mer, hvem ønsker det, jeg vet ikke. I hvert fall, ta sammen fin dag, ha det godt.